Mot slutten av 1700-tallet blir det etablert flere kornlager i Norge. Disse gav sikkerhet i år med dårlige avlinger. På samme måte som en sparekonto, reduserer kornlagre risikoen i det livsviktige landbruket. Behovet for kornlager minker i takt med samfunnsutviklingen, og i 1840 diskuterer formannskapet i Herøy hva de skal gjøre med lagret. Det kommer forslag om å selge kornet, sette pengene i et grunnfond og etablere en sparebank. Lite vet de at dette er starten på en reise som skal få store konsekvenser for mennesker og livet i Møre og Romsdal. Den 4. desember 1843 åpner Herrø og Røvde Sognes sparebank for innskudd og utlån i huset til handelsmann Jon Johansen Fugleberg. Hver mandag deler styremedlemmene kapitalen mellom seg, og pengene blir oppbevart i en kasse under senga. Gjennom andre halvdel av 1800-tallet får de tilsette i banken stadig mer rutine i å ta imot innskudd og omgjøre disse til utlån og høste fortjeneste av renteforskjellen. Strategien er klokkeklar. Kjenn kundene dine og virksomheten deres. Lån ut i liten målstokk og finn ut om de kan og vil betale før du låner ut større beløp til deg. Det er oppturer og nedturer. Krig og konjunkturomslag gir de banktilsette viktige erfaringer. Industrialiseringen gir seg gjeldende for både bank og samfunn. Hele vegen er banken en viktig samfunnsutvikler. For 175 år siden startet en reise som har betydd mye for mange. Vi er stolte av historien, takksame for tilliten, og vi gleder oss til framtiden.